Hallo folkens, og velkommen tilbake til en ny video. I dag spiller vi Minecraft Survival Games på mappet Futuristic City. Ja, jeg har litt sånn småhikke, så jeg kjente at det... Oi, jeg kjente at det kom en hikk der, så jeg måtte holde den inne, men yes. I dag spiller jeg i Perspective Mode, som du kan se. Jeg fortsatt ikke fiksa laggen, jeg vet ikke hva den kommer av, men jeg kan ikke spille vanlig sånn her, jeg må spille sånn. Det er det challengen går ut på, og jeg tror jeg skal kalle det Perspective... Åh, herregud. Jeg tror jeg skal kalle det Perspective Challenge, så får vi se hvordan det går. Ja. Det er veldig vanskelig, faktisk. Jeg har spilt to games med det. Jeg tappte med én gang i begge gamesa. Så vi får se hvordan det går. Interessant å se. Oi, hikk, hikk. Sånn. Nice, for litt armor. Ja, der er det vel noe. Ja, der er det noe. Så i dag var det siste skolen da på skolen, det er vitnemålsutdeling på skolen i kveld. Og så er jeg ferdig med ungdomsskolen. Det er på en måte bra, og på en måte trist, fordi jeg kommer til å savne klassen og alle de hyllefolka på skolen. Og ja, jeg har fått en god del nye venner og blitt kjent med mange kule folk og sånn, så jeg har egentlig ikke så lyst til å bytte skole. Spesielt ikke når jeg skal begynne i Fredrikstad heller, det er liksom, ja... Men sånn er det for alle, og det er sånn det må være, så... Nothing to do with that. Sånn, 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 skal vi se. Vi trengte ikke den, men vi tar vare på den, vi. Den trengte vi. Så ja da, i kveld er det vitmålsutdeling på skolen. Oi, beklager. Oh. Jesus Christ, i kveld er det vitmålsutdeling på skolen, og... Jeg skal da ta på dress og finstas og hele pakka, og det blir stas, regner med, full armor. Så da får jeg karakterene mine og eksamenkarakterene og hele pakka, så jeg er ferdig på skolen. Og så er det etter det, så skal vi ned og spise hele klassen på en restaurant. Åh, American Pizza and Desserts heter den, det er gamle Peppes. Her må jeg nesten gjøre sånn. Bare for å se chestene. Jeg vet ikke om det er cheating i challengen, ja, men det får gå. Gjort er gjort. Lort er lort. Er det teams? Nei, det er ikke team. Det er ikke team. Nei, oi, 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 han lagger. Oh my god, stakkars dude. Charge! For Aslan! Nei, Aslan. Oh my god, det er vanskelig å PvP i FM-mode. Stop it right there, bro. Arr. Og så går han under, da. Vi fikk ett slag på den, i hvert fall. Kanskje to, jeg vet ikke helt. Spise, ja. Det er lurt. Spesielt når du blir chaset. Ja, da. Yes. Sånn. Der kommer den til, ser jeg. Kommer der borte. Hva har han for noe, Steffe? Hva er det han har på seg, gutta? Jeg vet ikke hva gutten har på kroppen. Skal vi se. Skal vi komme 18? Oi, han har bra armor, ja. Jeg tror ikke vi skal gå på han, ja. Tror du ikke vi går på han? Men han går jo etter meg. Han har sikkert stone sword, han. Vi får se. Vi kan bare ta sjekke-chesten her først. Ok, greit. Da skal vi se hva han har. Han har steinsverd. Men han legger, han legger, han legger. Åh, oh, yes. Åh, oh, 365 points. Åh. Oh, takk for at du legga. Thank you so much. Åh, oh, jeg vil ha med denne hjelmen der også, jeg. Oh my god. Det er løkk det, gutta. Hadde jeg ikke hatt den løkken, så hadde det ikke gått som det gikk. Det sier seg selv. Sånn. Rydde litt her nå. Kaste det vi ikke treng. Det vi ikke treng. Skal vi se sånn, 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 sånn. Ja. Vi får...
får du komme tilbake til spawn og mekke det der i ironsverdet da, som jeg kan crafte. Skal vi se, jeg tror det er raskere å gå her enn å gå opp rundt hele der jeg kom fra, tror jeg. Skal vi se, ingen bak meg, nei. Nei, da tror jeg sannelig jeg går den veien her. Tror jeg gjør, ja. Skal vi se. Skal vi se, ast. Vi må spise denne greia her. Oh my god, det var vanskelig å si noe inni her. Det var veldig vanskelig, det. Men jeg tror jeg går riktig. Ja, jeg regner med det. Oi, nei, det gjør jeg ikke. Ok, vi går opp den døra her. Eller opp trappa, inn døra. Åh, hvor er den forbanna knappen da? Der. Der var den. Der var den dritten. Ok, så vi går oppover. Da kjedd en... kjedd. Da kom en del nye oppdateringer på serveren nå forresten. Så poengsystem og ny butikk. Så du kan kjøpe donor og litt sånn forskjellig. Så det er snasent. Gå og sjekk ut serveren min hvis de ikke allerede har gjort det. Jesus Christ, jeg beklager den hikka mi. Altså, den er utrolig irriterende. Lag. Ok, ok. Ok, blod. Halla, han har en chat av sverdom. Han hoppet ned, ja. Men han hoppet ikke helt ned. Jo, han hoppet helt ned. Han hoppet helt ned. Vi tar samme veien som vi kommer, jo. Ja da, det er så koselig, så. Vi targeter han, vet du. Vi targeter han og får støffet hans, og eventuelle poeng. Hva måtte han? Det var altså fotballturnering på skolen i dag. Alle klassene spilte, og man spilte tre kamper. Klassen min, guttelaget, vi taper alltid. Nå er det ingen unntak i dag, vi tapte alle tre kampene vi spilte. Oh my god. Åh, 6-pointer. Hvordan er det mulig, ja? Ja, ja. Vi tapte alle tre kampene vi spilte, og der kommer den til. To til. Kom dere vekk. Oh my god. Jesus Kristus. De har piler. Ok, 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 ok. Nå gjelder det bare å komme seg vekk her, altså. Så. Få riktig... riktig setup her, så. Gutta, Rona. Rona, jeg har ikke så bra støff. Dere kan få den. Jeg vil ikke ha den her. Nei. Jeg vil ikke ha den, hei. Å ja da. Alla. Alla grabber. Wow, vi har så FPS troops nå. Shit. Shit! Shit! Nei, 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 nei! Nei! Åh! Åh, åh, åh! Nei! Åh! Den challengen her var ikke noe for meg. Oh my god. Men jeg har ikke tid til å recorde en ny, for jeg skal på vitnemålsutdeling snart, så... Likte denne videoen her, please legge en like, klarer vi 60 likes, hadde det vært utrolig kult. Og så skal jeg få prøve å recorde en bedre video til i morgen, så snakkes vi da, vet du. Yes, legge en like. Kommenter, abonner hvis du ikke allerede har gjort det, vi snakkes, ha det bra.